Hejsan! Godt nytt år! Endelig er 2022 her, og forhåpentligvis så kan vi se frem til litt lysere tider. Og hvis året blir like bra som starten på dagen I dag var, vi gikk rundt Sognsvann. Det bildet dere ikke ser bak meg fra Sognsvann, men det på en ettermiddagstur, så sola ferdig med å gå ned. Men det var så fantastisk fint med 7-8-9 kuldegrader og blå himmel og strålende sol. Så hvis resten av året blir like lyst som starten på dagen, så kan vi glede oss. Vi vel alle sånn passe drittleie koronaen. Så forhåpentligvis så blir det bra fra midten av januar når restriksjonene er opphevet. Men sånn bare for å feire det nye året, så tenkte jeg at jeg skulle ha en liten sånn nyttårsspesial. Jeg har jo hatt rugende disse ostene fra Bo. Fikk noen oster på, ja, jeg fikk de. Takk, Bo. På tampen av sesongen og vært inspirert servering, skal vi kalle det, som jeg fikk på Ostehuset I Stavanger, Ostehuset Øst, når jeg var der I, når var det da, under glad matdagene, husker jeg ikke, det var begynnelsen av juli det. Så var jeg der et par dager og ystet sammen med Bo og utforsket litt Stavangers kulinariske scene, for å se det sånn. Og da fikk jeg servert lille Aske som hadde lagt på olje tilsatt diverse urter og krydder og litt sånn forskjellig. Så det tenkte jeg at når jeg da hadde noen oster, så skulle jeg legge de ned, og det vel tilbake I august, for han sluttet jo litt tidligere med å yste I året. Så de la jeg det ned på I olje, I vanlig solsikkeolje, tenker jeg det var. Og litt urter og mynte og salvi og sånt som jeg hadde I hagen. Og så var det litt chili, sånn tørka chili da. Og så hørte jeg smak det da, sier jeg det, før I dag. Så dermed så tenkte jeg at litt før jul her, at her må jeg jo smake på da. Så var det det I dag, bare for å markere da, et nytt år og inngang til liksom sånn, nytt osteår. Og snart, jeg snakket med Bo, eller snakket vi chatta litt da, med Bo her både tidligere I dag og litt før I jula I forhold til ny sesong. Og han har jo sagt at han skal slutte, han jobber jo som lærer. Men litt ysting blir det kanskje, men hvordan det blir og når, det vet ikke noe mer enn det du vet om, det bare Bo som vet I den graden har bestemt seg. Kanskje blir det litt, kanskje, ja, jeg vet ikke, det får vi se. I alle fall interessen stor, og liksom sånn suge I markedet der, absolutt. Så det jo veldig bra. Synes det da, og en inspirasjon og kanskje savner han det litt, vet ikke, sånn. Så det noe det, men om en god måned så startet jo skjevresesongen, I alle fall den norske og enkelte. Enkelte begynner da, andre litt treigere I sesongen. Franske skjev, de jo stort sett hele tiden. Så det rett legalt. Ikke alle, men det noe så. Så det, vi har nå denne osten her da. Som dere ser, lille Aske ser veldig svart ut. Så når jeg prøver smaken litt tidligere på min familie her, liksom sånn, så lurt på, den var svart. Det bare Aske. Ok, da det jo. De tenkte kanskje det var svartsopp, og det det ikke. Så ganske fast osten til Bo, det den jo, lille Aske. Så det, sånn. Og jo litt sånn soggy på grunn av
på grunn av oljen som den har lei. Ja, veldig fina, liksom sånn skal vi gjøre. Ja, treffe kamera, altså det jager meg ikke lett. Og litt uklart der. Her, det ble litt for langt unna. Men vi ser han er fin og hvit, kanskje litt off-white nå i forhold til når han er helt fersk. Og så blir det jo litt sånn aske da, når du skjer den opp av fingrene og alle mulige sånne ting. Så den er ganske sånn ganske fast. Litt smuldrete i munnen. Med nydelig balanse. Det er bos, osta og lille aske i særdeleshet tåler en del lagring. Det er ikke sånn at en 14 dager gammel så er den gone. Den tåler en god del. Og nå har jo den her lei olje, så det blir jo litt sånn spesielt. Men har fin rundhet, god munnfølelse, og har litt av disse urtene, en bitt liten grann av chilien, ikke så mye. Det var fint da. Det her burde du gjøre, vet du. Du kan jo konservere osten til litt senere på året, når det ikke er sesong, for eksempel i jula. Det funker fint, vet du. Normalt så vil jeg ha drukket en Sauvignon Blanc Sancerre eller Parfumé eller en annen Sauvignon Blanc, gjerne fra Loire. Nå er den her litt kraftigere, så jeg valgte å drikke en Burgund, kommune Burgund, Chardonnay, fra Thierry et Pascal Matron. Så den har litt mer sånn kraft, litt fylde, litt smør i seg, så liksom sånn, så den matcher vin veldig, veldig bra. Og overrett, fleste pol har den, så og sånn, til begynner å være ikke så himla dyr. Om var 50-60. Det her er jo bare kosemat. Jeg forstår jo godt at Ostehuset har det her på menyen. Jeg hadde jo de litt brød og litt salat til, og det tror jeg gjør seg veldig, veldig fint. Men jeg er jo der er det at jeg spiser det naturell, så, men det er noe greit takk. Det er jo mest for å måtte formidle litt smaken. Jeg kjenner jo det nå når jeg prater, har spist det litt, og at det liksom sånn at det sitter litt bak i gan, men det er bare, den er ikke skarp, det er bare at han sitter der og har usigelig lang smak. Så det er jo helt fantastisk at det er sånn, når sånn ost skal være. Det verste med er jo ost du spiser, svelle og borte æren. Her sitter den. Jeg synes jo ikke det bo skal slutte å lage ost. Om det så blir litt nedskalert. Så får noe det våge seg. Det er helt i orden. Men jeg synes ikke det at den kunnskapen skal gå tapt, og det produktet skal gå tapt. Jeg mener med det. Så, men det er jo litt jobb da. Det er jo det. Det er ikke bare å lage den. Det skal snues, det skal pleies, det skal ordnes, det skal herjes. Det liksom sånn. Så det er litt jobb for å få fram en ost, for dere som ikke har vært med på det. Så. Men ok, det var Bos lille aske fra i fjor, fra høsten i fjor, som da har leie på olje og urte og litt chili i noen måneder, 3 måneder, september, oktober, november, desember, 4 måneder, tenker jeg. Så
som vi då prövde här nu och med gott resultat. Det var väldigt bra. Så det, och jag har flera, så jag kan kosa mig. Så, fortsatt gott nytt år. Grip till möjligheterna som kommer, de kommer. Och kos dig. Ha det så gott!